Du, Svea, Ja. vi på La Manga, og du ser egentlig på alle norske lag. Jeg ser egentlig, jeg får vel sett 15 lag da, i løpet av de 3 ukene cirka som jeg er her. Og det hjelper jo litt. Da får jeg i hvert fall en liten mulighet til å vurdere det som skal bli en tabell til slutt. Og VG driver jo ja, som vanlig med den tabelltippingen. Og som profil for Stabæk, dere velger jo én fra hvert lag. Har dere valgt miks i år? Hvorfor det? Vi velger 1 til 2 eller 3 kanskje maks på. Vi prøver å variere litt på hvert lag. Vi prøver å finne en person som kan på en måte være en profil denne sesongen her, som vi tror. Nå har ikke jeg valgt miks pga. denne kontraktsdiskusjonen. Jeg har mer enn valgt miks fordi at jeg syns han er en ganske kul spiller å se på. Og jeg regner med at han hadde en god historie når det gjaldt sin basketballbakgrunn. Og da bruker vi litt av den bildemessig med basket osv. Så vi syns kan bli en ganske fin ting. Og da får vi i Stabæk TV lov å være med. Det var jo veldig hyggelig. Det syns jeg dere skal gjøre. Vet du. Det er litt sånn Det er liksom den eneste sånne tippekonkurransen som lever litt. Det er den der såkalte VG-loopa som har vart så mange år at en del har en forhold til den. Og det syns vi er hyggelig. Det er jo tidlig i sesong, selvfølgelig. Men bortsett fra at Stabæk har de vakreste supporterne og de tøffeste draktene, har du noe inntrykk av Stabæk i år? Jeg har et inntrykk av at de hadde godt av en endring når det gjaldt Ikke fordi Jan Jønsson, jeg har kjempesansen for Jan, men jeg tror enhver klubb kan ha godt av noe nytt når ting går litt om ikke feil vei, så i hvert fall har stagnert litt. Så tror jeg de kan ha godt av et lite push på en ny mann. Jeg har veldig godt inntrykk av Jørgen Lennartsson. Han har en ganske bra stall, og jeg tror Stabæk på sitt beste kan gjøre det veldig bra. De kan Det er en liga som er utrolig vanskelig å spå, særlig pga. dette sommervinduet som gjør at alt kan endre seg på noen uker. Men vi trenger jo ikke noe tabellplassering, men du føler at vi har gjort noen grep i hvert fall som er riktige? Jeg føler at Stabæk har tatt noen grep som de har vært nødt for, og noen grep som de har ønska sjøl. Jeg tror det er en blanding av det. Litt pga. økonomi, og litt pga. at de har kanskje sett at de har gått seg litt fast i noen ting. Lykke til med tabelltippingen. Det er som jeg sier, vi kan like godt la han sønnen min på 8 år gjøre det. Når det kommer til stykket, så kommer vi til å bomme ganske kraftig på en del lag i år òg, fordi at det er så jevnt. Ja, men det som er spennende, er jo egentlig ikke akkurat hvor de havner, syns jeg, men heller vurderingen bak. Ja, og det forsøker vi å gjøre så grundig vi kan, siden vi ser alle lag, snakker med alle trenere. Ser treninger, og vi kan vurdere i forhold til i fjor. Det prøver vi alt vi kan å gjøre. Lykke til. Takk for det.